Hei og velkommen til dagens fredagstips. Skal du sende ut masse mail eller andre grunner til å skjule mottakere fra hverandre når du skal sende ut mail fra Outlook? Skal jeg vise deg hvordan du kan aktivere blindkopi. Nå skal jeg vise dere hvordan dere får fram blindkopifeltet i Outlook. Vi starter med å åpne Outlook. Etter at Outlook er startet, skal vi lage en ny e-post. Her inne vil vi finne valget for alternativer, og du vil se blindkopi. Marker denne slik at den lyser blått. Når du da skal sende e-posten, fyller du de kontaktene du vil sende en blindkopi til, inn i blindkopifeltet, separert med semikolon. For eksempel skal vi nå sende en mail til Alexander. Med en kopi til kundesenteret. Og blindkopi til Vilde. Når denne mailen sendes, vil mottakerne i blindkopifeltet motta en kopi av mailen, men mottakerne i tilfeltet og kopifeltet vil ikke se mottakerne i blindkopifeltet. Takk for at du så på dagens tips. Har du nye tips vi kan bruke, kan du sende disse til tips@ags.no, og trenger du hjelp, kan du sende mail til support@ags.no. Husk også å følge oss på YouTube og like oss på Facebook. Ha det godt!